Ja, jeg er på vandring gjennom skogen. Jeg er på vei mot ei lita skogselv. Det er noen fine kulper i det. Jeg håper at det står fisk i dem. Ellers så har det regnet mye i dag. Vegetasjonen og trærne er søkkevåt. Jeg får meg en dusj av og til når jeg kommer bort i trærne, og det er ikke til å unngå. Første gangen jeg krysset Gertsjøjokka var for over 30 år siden, i 1993. Da var Rune Laurila og jeg på vandring østover. Vi tilbrakte noen timer ved elva. I en lubbal i Gertsjøjokka fikk Rune med 10 minutter mellomrom 2 ørretter som begge bikket over 2 kilo. Siden i dette årtusenet har jeg vært mange ganger i området med gode venner. I lag med dem har jeg hatt fantastiske fiskeopplevelser i dette vassdraget som drenerer ut i Lustejokka. Det blir en fin morgen her nå. Heldigvis har det sluttet å regne og en del sol. Jeg håper jeg får tørka klærne. Jeg hengte opp alle klærne til tørkene. Så jeg håper at vi får det tørt. Her er det vått alt sammen. Her tror jeg ostesmørbrød er ferdig. Kaffe må man ha til, det hører med. Varm kaffe. Ja, nydelig. Kanonbra ostesmørbrød.
Jeg griller Strandamål-snacks. Det vil jeg anbefale alle å prøve å grille. Det er helt nydelig. Så det er lettvint. Det er bare å trene den på fin. Fort ferdig. Jeg har tatt pause i fiske. Jeg har prøvd med fluestang, både med forskjellige typer nymfe og jeg har prøvd med tørrflue også, Streaking Caddy, sånn. Men det har ikke vært noe vak, men det hender jo man klarer å lokke den til vak, særlig med Streaking Caddy. Det er mange år siden jeg har fisket i det her vassdraget, men hvor stor fisk jeg har vært med å få 2 kilo ørret. Men det er på makk. Det var planen at jeg skulle prøve med å fiske med makk. Men der fikk jeg litt problem når jeg tok fram makkboksen. Makken var fullstendig ødelagt. Og han har ligget i kjøleskapet vårt på morgenen, så der var det litt kaldt. Det var noe som frøs til is der, så jeg tror makken rett og slett har frosset. Så det var i strek i regninga. Jeg tror når sånn som forholdene er, så spørs det om at det er makk som er ting. Jeg får se hvis det blir noe klekking med insekter, så kanskje det skjer noe. Men det har virket veldig dødt til nå i hvert fall. Man vet nå aldri. Nå skal jeg kose meg med snacks og kaffe. Teltet jeg har med for å ha på denne delen, det har jeg brukt om vinteren sist. Og da hadde jeg vinterplugger. Sånn at jeg hadde ikke plugger. De var lagt en annen plass, så jeg må lage plugger. Men det er det ganske fort gjort når man har kniv og sag. Pass her, Ranja, gå bort. Her er det farlig å være. Pass kniv, gå bort! Det er vått på bakken, for det har regnet i 2 døgn ganske mye. Jeg for av gårde nå når det var meldt at det skulle stoppe og regne. Jeg regner nå med at det på morgendagen så tørker bakken opp her. Jeg er sulten, så det blir 3 brødskiver nå.
bra med frokost. Jeg virker en god del her uten å få spist. Men det skal bli godt med å få mat. Smør må vi ha på brødskiva. Det er jo med. Og kaffen har vi kokt. Men jeg har strevd mye med det her bålet. Det er så pissevått i skogen etter det regnet som har vært i 2-3 dager. Vanskelig å få fyr. Fikk noe kokt kaffe til slutt. Jeg skal la det tørke litt i skogen før jeg lager nytt på. Det er greit å ha alt innen rekkevidde før man begynner å spise. Og jo kose seg. Dette er jo sommerens første fisketur. Det er vel kan jeg til det 22. juni, hvis jeg ikke tar feil. Dagen før sankthans. I morgen snur sola. Da går det mot jakttid og vinter igjen. Ja, da nettopp bestemt før jeg skulle spise og ordnet med den ene fiskestangen med bottensett. Så gikk jeg ned og heiv ut. Og med det samme det landet, og det fisk på med en gang. Han begynte å kjøre seg fast i steiner, men jeg klarte å få han. Men det var ikke noe stor, det var en sånn 300 grams ørret. Her har vi han. Han er liten. Røya. Ikke hold på den der. Kan vi se om vi ikke får en ny fart på det her bålet her. Fyrstikka brakk jo i 2. Kanskje det er håp nå om å få litt mer fres. Det kan ha vært en god vind, så det har nå tørka opp en del i skogen. Av og til lite solgløtt.
Ja, nu är vi på vandring till nye vann i skogsvidda i Porsanger. Jävligt staupa terräng, det går upp och ner. Och myr och klöfter. Nu är jag på väg till någon små vann som jag har fått tips om att det går storöret. Skikkelig storöret. Men han är vanskelig att få. Så er det ikke så mye å håpe om å klare å få, men det er jo spennende. Han vet at han finnes det. Så det gleder jeg meg til. Her er det noe elver vi må krysse. Jeg får håpe man kan krysse her uten å bli våt. Det er en liten foss der. Maja, kom her. Ikke gå der. Skal ikke båte kløven. Ta plass her. Her tror jeg går bra å krysse. Det er ikke så vanvittig langt igjen, men det går ikke så fort på grunn av terreng. Det er som et problem. Teltet ved vannet hvor båten ligger, står igjen til jeg kommer tilbake. Nå bærer jeg på et lett tomannstelt som jeg skal bo i. Jeg vandrer østover med hundene over morenegrunn, steinur og myrsøkk. Det er tidlig på sommeren. Plantene vi passerer står i blomst. Ettersom vi stiger oppover i terrenget, blir furuskogen avløst av bjørkeskog. Og høyt over oss står Storagagga mot himmelen og vokter over skogriket sitt i vest. Maja så hadde kløver på og gikk med denne kaffeposen oppi, og så var hun vasa ute i vann. Masse som ble vått, og den her også, heldigvis er det her plast innenfor. På kaffe her. Om det skulle være 6 skjeer der. Da er fyrstikk og rører. Gruggen blander ned.
Sterk og god. Godt med morgenkaffe. Ja, ankom vannet her i går i sånn regntåka og sterk vind. Og en 6-7 grader, så det var temmelig hustrig. Det begynte å bli ganske sen, så jeg tok bare og fikk alt tørt inn i teltet, så det ikke skulle bli så pissevått på natten. Så gikk jeg og ordnet meg mat. Så har det ikke virket noe med vannet her inne. Det var en staupet terreng å gå i. Opp og ned, og måtte gå omveier på grunn av myre. Så jeg var søkkesvett når jeg kom fram. Jeg skal nå ta meg kaffen og frokost, og så begynne å gjøre fiskeutstyret klart, så skal man fiske. Men det er fortsatt en del vind ute, og temmelig kjølig. Det er vel sånn 8-9 grader. Nå skal bli solig på ettermiddagen. Og han kommer vel opp i en 11-12 grader. Men i værmeldingen i morgen så skal det bli kanonvær, og 19 grader og full sol. Det er godt å tenke at det er bedring i været. Da kan man holde ut litt vær. Så kan det bli spennende å prøve. Jeg har vært ute og hentet vann og sett på vannet. Det er ikke et liv, men det er ikke forhold for vaking nå. Men det er kulde og det er jo ren nordavind. Det er jo kanskje det verste, det er vindretningen, nordavind. Det er jo ikke det aller beste. Men det er jo et ørretvann, og ørreten er kanskje ikke så bar som røya kan være. Ja, nå gjøre klar fiskestengen. Klar legge i halsen. Det kan jeg ut rett. Bottensett. Skal gjøre klar fluestanga også. Det blir vel antagelig nymfefiske med fluestanga. Det er ikke noe forhold for vaking her. Det er iskald vind, nordavind. Men jeg skal nå ta og gjøre klar fluestanga, altså, og strekke ut tauet. Jeg har gjort noe med fluestanga siden i fjor. Den har ligget inntullet en hel vinter. Ja, der tror jeg den står bra.
Da skal det bli spesialmiddag for han far. Det blir kyllingvinger. Full peising. Har en spesialredskap. Så varmer vi her. Det blir snadje. Kyllingvinger tar han far og pistehunder. Han må bare ta kyllingvinger før at kylling, så bør man vente for lenge. Kyllingvinger på spidd. Det smakte helt utmerket. Denne maten må vi ha tørkepapir for hendene. Det hører med. Ja, da har vi forlatt teltplassen og på vei til et annet skogsvann. Et annet Porsanger skogsvann. Her er noe vann å gå til. Det blir litt spennende å prøve noe nytt. Tett skog her. Fuglekvitter. Og den er fortsatt nordavind. Men det kan jo være håp hvis man prøver. Det er stang og mange sluker med. Man prøver å finne ut hva som funker. Men det er fint å vandre litt uansett, det liker jeg. Få litt trim. Vannet vi skal besøke har jeg vært med en gang før, i lag med Stian Yttergård, for 3 år siden. Da opplevde vi et veldig godt ørretfiske, så derfor har jeg store forventninger om å oppleve et bedre fiske enn jeg til nå har hatt ved teltvannet. Dæven! Å ja, dæven, den var fin! Satan! Helvete! Det var jo Det var artig at du berga den. elegante landing. Ikke fisk på første kast. Vannet hvor jeg og Stian fikk så mye fisk er helt livløst. Ikke et vak, ikke et napp. Det er ganske utrolig at forholdene for fiskebitt kan forandre seg så radikalt. Ja, da skal det bli kokt fisk til hunder. Det fortjener det. Akkurat at det var plass til det der.
Det ble et vakkert vær ut på ettermiddagen kvelden. Men det er fortsatt kald nordavind. Ingen aktivitet på fisken. Ikke vak. Ingenting. En fin kveld, det var det virkelig. Jeg vandrer nordover med stihårene mine. Maja er plutselig borte. Kan hende hun fant seg en lemen under ei bjørkerot. Ja, da er vi på vei til nye Skogsvann i Porsanger. I dag har vi varmt vær og sol, men det er mye vind. En skikkelig sterk søyte. Jeg prøver noen nye vann. Jeg håper at det er litt bedre bitt der, for det bittet har vært dårlig. Det er ikke blitt noe fart i fisken. Ikke noe vaking. Lite insekter. Det kan være vind som skremmer bort insekter.
Det begynner spennende med nye vann, det blir det uansett. Jeg begynner å bli en gammel mann, men spenninger og forventninger om hva jeg skal oppleve er som da jeg var liten gutt og så på gavene som lå under juletreet. Jeg vandrer mot drømmen jeg har skapt meg, kjenner den gode følelsen av en pakke som enda ikke er åpnet. Her har vi den. Her går det. Ja, nå har jeg fyrt kaffebål. Det var helt dødt med fiske, så. Og klokka er blitt såpass mye at jeg har lyst på kaffe. Og med noen pølser skal jeg steke også etter hvert. Det har vært veldig kraftig vind. Jeg kan hvis han roer seg litt, om det kan bli andre forhold. Men det er nydelig vann, både teltvannet og dit jeg gikk i går og her. Jeg har aldri vært med de teltvannet og det her vannet, så det er spennende å se nye områder. Det er synd at det er så dårlig blitt. Det er ikke noe vaken, selv om det er varmt, så er det lite insektliv.
Men ennå vanntemperaturen er litt for lav ennå. Spørs om at det kan ha noe med det å gjøre. Jeg glemte jo å fortelle at det er sankthansaften i dag. Så det er jo obligatorisk med bål i dag. Men noe sånn storbål, det skal jeg ikke ha. Og det er altså så hardt å lage kaffe og lille pølser. Jeg kjenner at det var på tide å ta pølsen. De begynner å bli på kanten. Men de er gode enda. Jeg slapper av litt nå, og så tar jeg fiskeøkt etterpå. Ja, da er vi på vandring et nytt sted i Porsangerfjorden. Eller Porsangerområdet. Her stedet i Porsanger har jeg aldri vært før. Det er en ukjent skog. Det har vært ganske greit terreng å gå i hittil. Litt mye noen plasser. Kommer jeg snart til en myr. Jeg har prøvd å peile meg en plass det skal være greit å krysse. Man vet jo ikke før man er der. Hvordan man bærer meg, ja. Ja, 300 gram kanskje.
Det var helvete terreng med skog og yr og hanskap. Oi, helvete, jeg sitter sikkert fast. Helvete, han er for høy. Satan. Fanes terreng. Ja, fint i skogen, Unja. Fint i skogen. Der ligger Ranja og slapper av. Hun ligger her og slapper av, Ranja. Helvete, han sleit av. Nå stakk han av gårde med godflua mi.